Når nå løper jeg kjempe på, så har jeg gått 10 runder. 2 tredjeparter av løpet ble gjort. Ja, da var det faktisk Henriette som var jente som var først. Men det vi ser Fridal nå opp til 10-1. Vi har Silje på hjul på bakken. Fridal. Løper han og kjører mot passering i runder. Så skal det da forberedes dagens siste spurtrunde i løpet. Før det skal avslutte selvfølgelig med spurt. Vi skal også nå ringes for løpet. Nok en gang Frida som er klar til å ringe den siste runde. Ja, da har gutta 10 minutter til oppvarming for sin 20 minutter. Ja,
Ja, og da blir det også et annet rytme i spurtsystemet, for gutta har fire spurter. De har spurt i femte runde, i tiende runde, og i fjorte og i femte runde, før det rinnes da til passering i 19 runde. Stemningen har vi for god på der, for nå tror jeg det begynner å bli dumt og dumt, ja. Pass deg, nå kommer overdommeren, så hvis du ser flaska, da blir det hevnet ut. Dette er mye svart, det er sterkt. Da får vi den følgen igjen at Frida van Leggen på Sverige er diskvalifisert for uvillighet på å krysse av middag. Da ser vi også på tavla at start men 20.42. 12 minutter over halv 9. Og vi skal kjøre premieutdeling straks etter at gutta er ferdig på den for kvinner og menn. Thank you.
reserve? Hæ? Har du reserve på 3000? Har du noen lister til fellestarten, damer? Ja, vi har jo et par minutter igjen til start for den turen der. Her har vi en bløvre. Det Øystein Grudum fra Arendal Skøyteklubb, Erik Magnus Bakken fra Trondheim Skøyteklubb, Kristian Vårby fra Trondheim Skøyteklubb, Jakob Bamsefakk Klippen fra Fana Idrettslag og Sindre Bollon fra Stavanger Skøyteklubb. Thank you.
Da har løpet gått i minutter, og får ut prøving, så da leder han i feltet. Her skal det gå oss fire runder før de får ryggesignal for en sportsrunde som da blir en femte runde. Vi ser jo hvor grønne du har en stil i svinget, armen har gått ut. Og det ser ut som at også i dag har ledet seg her når det andre passerer. Ja, han leder foran bakken. Opp til passering, så er det Henning Magnus Bakken som nå leder. Nå løper vi frem opp til passering, så skal vi ikke stå i stortsynet, men nå har de gått fire runder. Det er Erik Bognes bakken fra Trondheim som fremdeles leder passering her. Det er ingen som går ut som ligger på andre plass av. Nå er det bevegelse i svinget, og det er en løper som han prøver å stikke av. Ja, det er en løper, det er Kristian Borge fra Trondheim Klubb, som tar den første spurten. Og det Grønning som har lykket faktisk en 3-meter bra, for da han får i kvåg-typen. Så har de to kvarter som med bakken og vannet langs 20 meter bak. Vi ser det at løpet her er jo litt annerledes enn vanlig lakkesansløp. Nå har jo plutselig alle fem samlet en ting helt tett her i svingen opp til passering og trunder. Nå er det Kristian Borgvik foran Ansgar. Klippet. Neste gang løperne kommer opp til passering, så skal det også da ringes for ny spurtrunde, som da blir den tiende runde. Grønnebyen som leder foran det som Borgvik da skulle starte. Det
betraktelig større fart i denne spurtrunden enn jeg var i forrige. Det vil si at jeg ramper de to første kjørerne. Jeg kommer også løpet opp bakfra. Holdan, det har vi nå snart inn i ryggen på de to første. Det ikke rødlig som første kassinne. Holdan på første år. Grøde først at det er 6 minutter, og de tre andre de holder følge. Det var Måla som var vidt foran Kårevik, og det var ubetydelig forskjellig avstand her. Det passer også bakken. Den 16. er opp til å passere etter 17 runder. Og i pulje bak så er det Bette Jent. Det er Kårevik, Hovland, Klippen. Og når løperen går ikke opp til passing så er det 8 runder unna gjort og 2 runder igjen. Og da skal det komme der etter ingen signal for skolen. Og så har vi Øystein lagt til passering 18 runder. Jent, ja, da har vi så vidt Kårevik kommet og fått noen meter på Klippen. Kårevik først.
Nå skal banken ut av løpet av banken og ringe seg for løpet. Jeg ser en grønne måske som er siste løpet på løpet. Banken ut av løpet av løpet av løpet. Her har vi helt jævnt utkjøret av Babonos og Mette Foran. Thank you.
Det tar litt tid å få oppsett disse, fordi at det litt komplisert, og spesielt når løper blir diskvalifisert, så må vi gå gjennom hele opplegget med stuttpar. Men nå det like før straks at vi har listene klare, og da blir det jo prebutdeling for våre kvinner og menn samtidig.
Da tror jeg vi kan si det at de løpere som nå skal være på seriøret, og det jo 10 løpere i hver klasse, og bøte straks her seriøret i stedet. Da det klart for seremoni. Medaljene deles ut av assisterende overdommer Geir Tidemannsen.
Blomster deles ut av deler av sjøgruppa I Amerikanslag, Bjørn Terje Andersen. På vegne av mesterskapets overdommer har jeg æren av å utrope fra Geithus idrettslag Sidje Kristine Borgersen, som norsk mester 2014 på fellesstart, 15 runder I hurtigløp for kvinner. Nummer 2 og sølvmedaljevinner fra Sandefjord skøyteklubb, Henriette Lilløy Brun. Nummer 3 og bronsemedaljevinner fra Bosta idrettslag skøyter, Therese Ferheilevegen. Ja, her ble da poengsummen at Silje Kristine Borgersen fikk 44 poeng totalt. Henriette Lilløy Brun fikk 17 poeng totalt, og Therese Ferheilevegen fikk 25 poeng totalt. Da gjør vi samme opplegg for menn. For menn så var det assisterende overdommer Ivar Østkomset som medaljeoverrekker. Og blomster igjen fra leder av skøytegruppa I, Bjørn Terje Andersen. På vegne av mesterskapets overdommer har jeg æren av å utrope fra Arendal skøyteklubb Øystein Grønum, som norsk mester 2014 på 20 runder fellesstart, hurtigløp for menn. Nummer 2 og sølvmedaljevinner fra Fana idrettslag, Jakob Ansbak Klippen. Nummer 3 og bronsemedaljevinner fra Stavanger skøyteklubb, Sindre Holman. Da avspilles nasjonalsangen.
Da står det igjen å takke for i dag. Det har vært et veldig flott mesterskap så langt. Flotte forhold og samtidig også da eget gode tider. I morgen starter vi på 12 med lagledermøte. Og 1000 meter starter da på bare 13. Som første del. Så da takker vi for i dag, ja, og ønsker alle en god kveld.